Afghan challenges must be solved with Afghan solutions. When there's not any foreigner troop in Afghanistan, what's gonna happen then? Det som har vært gjort, det etter mitt syn veldig vellykket. Og så kan jo da folk sitte hjemme i Norge og diskutere om ISAF-prosjektet har vært vellykket. Det skal ikke dere tenke veldig mye på, egentlig. Dere skal vite det, at den jobben dere har gjort, det har gitt betydelige resultater. Og derfor så timingen også veldig god. Vi runder av i løpet av 2 uker, og da fikser de det selv. Som jeg har sagt mange ganger, afghanske problemer løses gjerne best med på afghansk måte. Today, inshallah, security is good. There is nothing happening. Everyone is going to work. Youth people, they are exercising their sport. You can see they are playing football, they are running. So everything is good today. But you see, the question is the rest of the day. You do not know what's gonna happen the rest of the day. Det har vært store utfordringer, og ikke minst er det en form for en historisk kontingent, i og med at vi avslutter et kapittel da, i Norge og ISAFs historie her i Faryab. Vi visste det var en veldig omfattende og vanskelig oppgave, at det kom til å ta flere år. Men at det skulle da bli en 12-13 år, det var det vel ingen av oss som hadde klart for oss da. Det er jo selvfølgelig spesielt å kunne være de siste som drar herfra, og være de som faktisk låser døren og går herfra. Det er jo andre ting som må melde seg i et litt større perspektiv. Det er jo det frykten for å måtte innse det at innsatsen vi har gjort her nede går til spille når vi drar. At det blir et demokrati sånn som vi har i Vesten, har jeg ikke så stor tro på. Men hvis det bare går rett tilbake til sånn som det var før vi var her nede, så vil nå jeg se på det som skuffende. Da har du gjort veldig stor innsats på enormt mye forskjellige nivåer. Og hvis alt det går i grus fort, så må du jo kunne si at ting har vært en nederlag. Vi skulle jo ha en skarpskytingsøvelse her da. Men så, når de kommer opp her, så er det første de gjør, det er å sjekke området der vi skal skyte inn i. Og når de har gått over det området, så har de jo funnet at det er masse folk der. Vi har vært på en annen plass og skutt tidligere da. Så vi får prøve å flytte oss dit og se om det er bedre der. Salam alaikum. Salam. How are you? Shatori, Khubi, Salamati, Ubasi. I'm good. Yeah, good. Are you the CP commander? Commander Kostas, Bale, sorry. yes. Okay. Is it quiet here?
As long as فقط you're... دشمن همه طرف داریم دیگه پیله Okay. How is the CP? Is it good? پیله خوب است قراره که چیز از بالا جای انجینرها آمده بود پوسته ها را درست کنه پیلن درست نکرده نامده پوسته ها را یکم خراب کرده رفته پس درست بکنه پیلن نامده. You should report this back to your commander to give him the status, inviting him up to the CP so he can see this with his own eyes. کماندان حمده هم در جریان است ولی هم در جریان است کماندان حمده ولسوالی هم در جریان است ولسوار در جریان است هیچ کس به داد ما نمیرسه روزی که ملا عالم گرفته شد از تو الان بیغم هستیم یکم راحت است. Mullah Alem, he's in prison. ملا عالم در زندان است دیگه داره یالا میکنی دیگه او را چی میکنی او را گردنش قطع کو همونجا بخوابه. I hope they will keep him in prison and let him have a fair justice. چاق کده جان من روان میکنی او را چی میکنی اونجا چاق کده او را. I think it's too much killing in Afghanistan. We should let the prosecutor do his job, and then the judge and the defender, and then he will have a fair chance in a court. That is the best way anyway. Nice meeting you. سلامت ما هم خوش شدیم. Stay tough up on the top. I think you will defend that position with your men. دا خلک هم نه غواړي اوس که موږ وغواړو چې غربي ډیموکراسي د 100% پلي شي په افغانستان کې هیڅ امکان نه لري خلک یې نه غواړي. په ځای د دې باندې چې موږ صرف او صرف وایو چې دغه قوانین چې کوم په غربي نړۍ او هیوادونو کې دي دا د په افغانستان کې 100% باندې تطبیق شي دا د نه منلو ده ځکه د افغانستان جامعه او د هغې اوسیدونکي تقریبا 99.99 مسلمانان دي. Det er alltid et spørsmål man skal stille seg. Er det verdt det? Og jeg har tenkt mye på det. Og jeg mener at det oppdraget vi har hatt og har gjort, det har vært riktig. Og da må vi igjen tilbake til utgangspunktet. Fordi vi må aldri glemme hvorfor vi gikk inn i Afghanistan. Vi må huske at Afghanistan var et arnested for omfattende terrorvirksomhet, utført av Al-Qaida, beskyttet av Taliban-regimet. Og når vi fikk dette angrepet på USA 11. september, så mener det internasjonale samfunnet hadde ikke lenger noe valg. Marsjrekkefølgen Nypapa, 9-1 Alfa, Hotel 1, Echo Lima 2, 9 og Sierra. FOB-en ble jo etablert nede i polishovedkvarteret for at vi kunne ha styrker der selv på mer permanent basis. Og nå har jo ikke vi bruk for den lenger, og da kan jo de være der permanent og støtte politiet i et relativt problematisk område. Salam alaikum. Salam alaikum, kommandant. Hvor tid er Afghanistan i stand til selv å ivareta sikkerheten, altså i forhold til det som vi gjorde, det militære bidraget. Og det er en vurdering som blir gjort i ISAF og i samarbeid med afghanske myndigheter. Og jeg tror det er veldig viktig å understreke at vi skal ikke være i Afghanistan en dag lenger enn nødvendig. Nå er det closure. 7 minutter så drar vi. And there are some different things here that is usable. And there's some sandbags and some barbed wire. وسایل مختلف هستن اینجا کجاست و Er det riktig av oss å stå der i 10-12 år og så forberede dem så godt vi kan og så si at nå må dere klare dere på egen hånd? Just sign here too. And of course we have brought something for every soldier. 5 boxes of soda. And from us, good luck
and we see you again. And here's a pen for you, the signing pen. As a symbol. We are very sad also to leave, but some days we have to stand on our own legs like the kids. Thank you. Hvis dette ender med en tilsvarende situasjon som de hadde etter den sovjetiske evakueringen på slutten av 80- og tidlig 90-tall, at regjeringsmedlemmer skyter på hverandre med artilleri i Kabul, så vil det altså kaste skygger over hele de 10-12 årene vi har vært i Afghanistan. Og så ubarmhjertig er virkeligheten. You wanna follow me tonight? The rest of the war. This is the municipality park of Maimana. We people call it Charbagh. And this is the football stadium. People love football in Maimana. And this is where you see there is nothing. Talibs, they bombed the cinema. And you see there is not anything except soil and this thing. It was a very nice cinema. Norwegian soldiers are leaving Maimana, but there are still many Talibs. 2 weeks ago, Ahmad Khan Rahmani, a former Afghan parliament member, was murdered just beside of a police checkpoint. So see, he was murdered. The police even did not move. Most of the time, I try to go shopping earlier because security situation is not very good, and anti-government people, they are trying to kill some people. They are involved with their father or their family maybe is involved with the political things. My father always advises me to be much careful. They tried to kill my father. Once it was a night, Taliban threw a garnet bomb inside our house. Then once I saw my father coming with a gun, he shot 2-3 bullets, and we switched off the lamps so that no one can identify us. My father is head of Peace Council in Faryab, so they are in danger. Frykt en del av livet man må venne seg til. Tenk at en person sitter og venter, dødsdømt. Det det som man opplever hvert øyeblikk. At man kommer til å bli drept. Jeg kommer til å dø, men når? Nå? Etter 2 timer? I morgen? Hvor kan man skjule seg? Newly, Maimana is not safe. When there is not security, I cannot go and be educated. I cannot study. I cannot
go hang out with my friends. So I'm always worried about, instead of studying, I start worrying about my dad, I start worrying about my brothers, my family. So, you know, it's a bad consequence. Sometimes it becomes like a prison. When you go out of the home, then you are not sure that you will come back safely. I'm starting to worry when there's not any foreign troop in Afghanistan, then what's gonna happen then? I mean, they would come, they would invade Afghanistan. We do not have, we have an army. They are just telling on television that, oh, Afghanistan has an army and it's so powerful, it's strong. There are some commando units in there, but I don't believe that. I remember all of my life. I was born in war, I was grown in war, I was studied in war, everything in war. Norway had like 500 troops in Afghanistan, and we appreciate all their efforts and struggles in Afghanistan. Of course, there are many obstacles, many problems. There are suicide attacks, bombing, many other more attacks. But after 10 years, after 11 years, I think now it's time to say goodbye. I og med at behovene var større, så ble det altså leid 2 areal for at amerikanerne skulle kunne komme inn her og ha noe mer plass. Og så lenge det var en leieavtale, så da kravet deres at de da tilbakefører det til den standen det var i når de startet, og det da å flate ut. Jeg tror vi alle sammen ganske spent på hvordan den siste fasen blir. Veldig vanskelig å si I forhold til sikkerhetsutfordringer og sånn. Spesielt det som vi kaller for komplekse angrep, hvor man kommer med både bil lastet med sprengstoff, sprenger seg gjennom ytre perimeter på leiren, og kanskje da også en fotstyrke som kommer inn etterpå. The message begins with a detailed account of the attack on a US airbase sometimes in early June. This is the group called the Fidayeen, or those who sacrifice, sitting under the banner of the Islamic Emirate of Afghanistan. Their mission is to strike US base Salerno. Utfordringen her at de har det første trekket. Vi blir tvunget til å være reaktive. Så vi gjør en god del ting for å prøve å forberede oss på det. Men det fortsatt de som har trekk nummer 1. Det utfordrende, ikke minst mentalt, å sitte og vente på sånn som det her. This is the leader of the group, showing off his abilities by firing 2 machine guns at the same time. While the younger members of the group have their last photo opportunities. None of these men seen in the video expect to survive the attack. Then they pack 10,000 kilograms of explosive into this truck. The driver gives his last message saying, the Americans will not be able to succeed. After the bomb goes off, Taliban den sterkeste part. De har støtte blant muslimene, utrolig støtte. Offentlig, ingen muslim som sier, jeg støtter Taliban. Ingen gjør dette. Men når vi snakker oss imellom, de sier ja, de kjemper for å forsvare sitt eget land. Er vi imot? Nei. Allah! Baray mega baray!
Amerikanerne har jo da tatt ned en del av området som leid, og så skal de rive det og gjenopprette et nytt indre perimeter. Så var de litt kjappe med å ta hull i det ytre før de hadde reetablert et nytt. Og da så lokalbefolkningen relativt raskt til sitt til å tjene seg noen gode kroner her på Tampen. Det har jo vært masse fordi folk har det. Det har bygget hus og gjør det. Klart de ivrige. Jeg fascinert av kompisen som har gravd opp grønta på jakt etter ledning. Yeah, tell the police to stay here because we want them to be here to have control of the situation. Det politiet som skyter varselsskudd. Ja. Det som så bra, det at han politisjefen som har det området her, han en kompis med meg. Når du ringer, så skjer det noe. Ja, det bra. Dette ikke en oppgave for oss å jage barn og menn som egentlig bare prøver å få seg litt verdier sånn på tappen. Så lenge de ikke kommer inn på indre perimeter, så lar vi afghansk politi litt å se. Det sånn det skal være. Så det veldig litt action i hverdagen. و برق، آسمان ابری و باران، تعریف گم شده ای از چشمان مست توست. نیم نگاه های سرسری، دیده های سرگردان، لبهای غزلخوان، آن قلب لرزان چیست؟ آری فهمیدم که شوق بوسیدن من در لبان تو راستی فردا یادت باشد. ساعت اضطراب، خیابان جنون، نرسیده به ایست قلبی منتظرم. کجایی نمیدانم، کجایی از کجا بدانم، پرسش از کی بپرسم؟ آها، شاید خدا نکند امروز خیابان دیگری شکار تق و تق پای تو باشد. This is my poem. It's a new one. And I think it's a failed love, I think. It was not a successful love. And love actually is something that is, most of the loves were not, successful. دوست داره زنده باشی. انگور کجاست؟ قیصر است؟ نه، انگور شیرین تگاه است. راستی امروز کدام گپ جدید نبود؟ 12 چک پوینت ها بود. میفهمی از خاطر چی امروز؟ شاید امنیت اطلاع رسیده باشه. اینطوری آمده به نظرت؟ شاید 100% آمده. حتما آمده. اگر نه نه چک پوینت نمیمونه نه. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه محاسب و دوستان حاضر در جلسه، در ولسوالی بلچراغ در قریه کولیان کسی به نام دادی محمد است، دادالله دادی در سیایفی، قبلا در سیایفی چی بودن؟ جذب بوده اونا. همه رقم ظلمی که دادی در سر مردم میکنه نابخشیدنی است. جلوی رقم ظالما با جلد گرفته نشه. در اون ساحه باز همه بدامنی ها و طالب طرف مردم طرف طالب میره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150
مشکلات امنیتی از قیصار الی کمپ چینایی ها وجود دارد. در بین دو پوسته پلیس که نه چندان فاصله دارند متاسفانه دشمن کمین میگیره و پلیس بسیار بی‌تفاوتانه او را سیل میکنه و توان یزیر نداره که حتی یک فایر طرف اجرا بکنه. از این ناحیه هر روز ما مشکل داریم، هر روز جنجال داریم. یک فایر هم که شد الا اردو بیا، دو فایر هم که شد خب بیشتر از ما. اگر همین چیز نباشه از نظر نیروی زمینی هیچ نوع تشویشی نداریم، هیچ مشکلی نخواهد داشت. With the permission of the Deputy Provincial Governor, the leader of the Provincial Council, and the leaders around the table. This is my last Provincial Security Council meeting, and it is likely the last time ISAF will be represented in this meeting. That should not be considered as a weakness or a setback, but as an opportunity for Faryab Province and ANSF. When I have been asked about the future of Faryab, I have always answered that Afghan challenges must be solved with Afghan solutions. I am convinced that you will find Afghan solutions for your challenges in the coming days, weeks, months, and years. On behalf of my unit and the 18 PRTs that have been here over the last 8 years, I wish you all good luck with the challenges. I have enjoyed my time here in Faryab. Your cooperation and support was great, and your hospitality. She said, I'm tired of the war. I want the kind of work I had before. A wedding dress or something white to wear. We've been very, very tired and bored of war in Afghanistan. Appetite. How long can we wait? 1 year, 2 years, 3 years? The ideas are different. Some people, they think that withdrawal of foreign soldiers from Afghanistan is good, and some people believe that Afghan national security forces does not have the capability to encounter the security threats in Afghanistan. هیچ bizden var bir forum ki bizler mabz yok avval Xudo baz talebizor. O'zi dinimiz din islom, dinimiz qavi Qur'on, Xudovand bizlarga din beribdi, ro'shan beribdi. Otadan babadan qaysi vaqt bizlarning kofir amniyatimizni olibdi. Nazarimiz inshaalloh taolo shudiki bu sizlarning nazariyamiz bu mulkimiz mulki islomiyat. Bora shuravi keldini, necha yil to'xtadi, Xudo rasvo qildi, shunda turib kelib ketdi. Mana bu Amerika kelibdi necha mamlakat bizlarga chunki bir hisobi digaga sizlarga ular baroy bir xizmatga kelgan haqiqatan. Qarang bizlarga qancha shular xizmat ham qildi, inon ham qildi. Ola qarang kelib dushmanoy din bo'lib birodar desangiz tavhid qilib bizlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nima tavhid shular chiqardilar. Qur'onlarni alov berdilar. Xudovand bularni qarang, bularni inshaalloh taolo mana ro'zi muddati kam qolibdiki baxayr. Mana biz bo'latimizdan pok bo'ldilar, ketdilar inshaalloh. فعلا او تو آرامش کامل نداریم به خاطر چرا وضعیت خراب است نزدیکای ما طالباس میگن امنیت خراب است شهری خراب است وضعیت خراب است پیشتر یک ذره خوبتر آرامتر بود حالا یک ذره خارجی‌ها برآمده یک ذره خرابتر از فکر میکنه ما از نیروهای خارجی کدام امیدی دیگه هم نداریم هر روز شما قابل مشاهده است که شما میبینید منگذاری دیگه همه از طرف همین خارجی ها افغانستان چی داره که من بسازه که یک جای ببره انتحاری کنه یا دیگه کنه که سبب خرابی و آزار و اذیت کشتار مردم شود. بله و نیروهای خارجی است همین نروژی میگین نیروهای آمریکایی آیساب اینا همگیشان است که یک توطئه‌ای است که به هر گوشه به هر کنار افغانستان مردم فراگنده میسازه و ما را به مشکلات گرفتار است.
skal vi bort og snakke med den afghanske Ground Force Commanderen og høre etter hvordan operasjonen går sett fra hans ståsted. Det er jo han vi er her for. Det er jo ikke eget initiativ, det er afghansk initiativ. Og nå har jeg fått en status fra mine folk, og nå er det jo greit å høre hva han sier. Salam alaikum. Er sjefen inne? Kommer nå nest? Ja, han er inne. Tusen takk for at du tar imot besøk. Det er ikke noe problem, det er jobben vår. Hvilken bygning og hvilken compound er det her? I Magdaba. Det er en skole. Det er en skole, ja. یک نفر به خاطر تدابیر امنیتیشان داخل قلاوه ماندیم که یک نفر خودشان با نظارت پرسنل ما تلاشی شد از متاسفانه واسه در صبح خانم مکتب و میره آنشاب و این چه برکت ماست بگو این برادر میز ماست در چای ماست Og det er senga mi, det er bordet mitt, det er terrassen min Her har du jo alt du trenger. Men når du først har noen barn i nærheten her, så må du benytte anledningen til å kanskje bruke en liten stund til å forklare dem hva dere gjør. At det er de som representerer Afghanistans fremtid, og hvis de skjønner hvorfor dere er her, og at dere er på befolkningens side, da har du kanskje oppnådd mer bare ved å prate med dem, enn du oppnår med 100 mann som søker gjennom en landsby. Det er mange som sier at de skal ut og prøve å drepe mest mulig fiender. Det eneste du oppnår da er å drepe noen fiender, og så vokser det 10 ganger så mange fiender frem. Jeg har mer tro på langsiktige effekter gjennom at man har tilstedeværelse og er den som representerer sikkerheten for lokalbefolkningen. خیلی مثلا گفتن که مثلا برین در ساحه فقط دشمن رو بکشیم خلاص ولی من فکر نمیکنم Jeg tenker jo at Norge bærer et stort ansvar i Afghanistan. Og når vi ser på både sikkerhetssituasjonen og på den humanitære situasjonen i det landet vi er på vei til å forlate, jeg tenker at den er også ganske uoversiktlig, rett og slett. Det var jo en bra kar det der. Virker som han har operasjonskonseptet klart for seg. Ambisjonene er klar. De bruker jo masse tid på å forklare alle de tingene de gjerne skulle ha hatt, og alle de svakhetene de har. Men summa summarum så tror jeg de er ganske godt forberedt for tida etter ISAF. Det skulle ha blitt spill hvis vi har etablert hovedkvarteret vårt i en skole hjemme i Norge. د نرویجی عسکرو راوتل افغانستان نه زه دې ته د تقدیر او په اصطلاح باندې په ډېر ښه نظر باندې ګورم دا باید مړی نشي په جنګ کې الوان نه ویشل کیږي اصل زه چې څومره ګورم ناروی یو له هغه ملکونو نه دی چې دا نوبل پرایز یا د نوبل جایزې ورکوي Okay, so 1/4, 1/2. But before you use the tourniquet, better to pack the wound and give tight compression bandage. But tourniquets are good. Okay. As we demonstrated earlier, you have to remember how to... Thank you very much. It's very important for us because our clinic has no equipment. No oxygen balloon, no ultrasound, no X-ray machine. No operator theater and no freezer, no laborants, no laboratories. But your hospital, your clinic has these equipment and these facilities.
opererer med en vestlig standard med en kunnskap og en erfaring som vi er vant til med vårt utstyr hjemmefra, og det er ikke realiteten med all type kirurgi her. Derfor er vi på en måte nødt til å sette igjen utstyr tilsvarende deres kunnskap og erfaring her. Da. Herre, vi ber deg for alle som tjenestegjør i ISAF. Gjør oss til et redskap for fred. Bevar oss fra ulykker og fri oss fra alt vondt. Hjelp oss til å fremme et godt og trofast kameratskap. Gi oss styrke og visdom slik at vi ikke svikter når det gjelder. Og vi ber spesielt i kveld for ledelsen i Faryab, at de må lykkes, og at dette til slutt må bli et bra sted å leve for menneskene som bor her. Vi ber også i dag spesielt for når vi skal reise. Vi ber om at du må være med oss og holde... Folk som snakket om norske soldater, de sier de er totalt annerledes enn amerikanerne. De er veldig høflige, de er ikke aggressive. De oppfører seg helt ok. De er vennlige. Jeg sier ok, dette er noe positivt, ikke sant? Ser dere på dem som venner? Og så nei. Etter 11 år, de klarte ikke å opprette noe viktig for folket. Tvert imot, Norge er fra muslimsk ståsted har vært medskyldig i invasjonen. Invasjonen har ført landet fra asken til ilden. Vær meg nær, vær meg nær, å Gud, vær meg nær. Vær meg nær, å Gud, vær meg Norwegian soldiers are leaving Maimana, but after 10 years, the situation is getting worse. There are still many Talibs. Security is only in the city. We are very soon going to hand over responsibilities in this province. Det er mange andre ting afghanerne har trengt enn norske uniformerte soldater. نروژیتون کل چیز برده و تو خالی رو مونده نمیدادم وقت. دماغ اونا خود بدموش میگیره. دولت نیست که او را جلوگیری کنه. تقریبا یو محدود ډله چې نه غواړي طالبان راشي. چی میشه در ماورا نشان میده میگه سعی که اردوی افغانستان سعی که اردوی دیگه مملکت. ای گس. درست است 5 نفر شد درست. Enemies have reached to the gates of the city. I think we will be shot if I go outside.